God aften og hjertelig velkommen til første og siste program i serien En historie jeg aldri kan glemme. Kveldens gjest heter Vidar Boksefor. Her kommer han, og han skal fortelle en historie som han simpelthen ikke kan glemme. Vidar, nei, det kan jeg aldri glemme. Hva som det skjedde i går. Ja. Ja. Skal vi fortelle og høre historien, Boksefor? Ja. Jeg er jo en av... Fem barn? Ja. En av fem barn som vokste opp i... Oslo, Boksefor? Ja, i Oslo. En gang, da vi var på ferie i Finnmark. Jeg kommer aldri til å glemme det som skjedde da. Det var... Første dagen, Boksefor? Ja, det var første dagen av juleferien. Og det var... Var det vinter, Boksefor? Ja, det var vinter, og det var... Kalt. Ja, det var kaldt. Over 35 grader. Oi. Og fikk dere motorstopp, Boksefor? Ja, på det gamle Citroën fikk motorstopp. Jeg kommer aldri til å glemme det pappa sa. Pappa sa... Ba din far deg om å gå til nærmeste bensinstasjon og hente en viftereim? Ja. Pappa ba meg å gå til nærmeste bensinstasjon og kjøpe en viftereim. Mine fire søstre. Bente, Anne, Kjersti og Gerd. Ja, Bente, Kjersti, Anne og Bernt. Gerd! Gerd, ja, det stemmer. Ja, hva med de? Hva gjorde de? Ble de igjen i bilen mens du gikk for å hente viftereim? Ja, de ble igjen i bilen mens jeg gikk for å kjøpe viftereim. Og hva skjedde mens du gikk for å hente viftereim? Hva skjedde? Gerd? Gerd, søstra di! Ja, Gerd, ja. Nei, det kommer jeg aldri til å glemme. For frøs Gerd beinet? Ja. Gerd, for frøs beinet. Og en hånd? Ja, og en hånd. Men din far klarte å gni blodsirkulasjonen tilbake. Du fikk hentet viftereim av Boksefor. Bilen ble fikset, og alt endte bra, ikke sant? Jo. Ja, takk skal du ha, Boksefor, for at du kom til oss i kveld og fortalte denne fascinerende og spennende historien som har forfulgt deg helt siden den dagen det skjedde. Ja, det kommer jeg aldri til å glemme.